I dag hadde Marte Nygaard fra Sortland gjennom Ungt Entreprenørskap møte med Siv på Stortinget. Kan du ikke fortelle litt om hvordan det, eller hva du har gjort her i dag? I dag så har jeg observert og vært med på Siv sin arbeidsdag. Vi har spist lunsj i lag, jeg har fått vært med på og hørt på et intervju hun hadde. Vært med og sett litt på forberedelser til et møte vi skal i. Har fått spurt alt jeg ville av spørsmål som jeg lurte på. Hvordan har det vært å ha besøk i dag, Siv? Veldig hyggelig. Jeg synes det er viktig å stille opp for ungt entreprenørskap og i sånne sammenhenger, fordi dette er mennesker som på et eller annet tidspunkt skal overta styringen av samfunnet. Næringslivet, organisasjonslivet, og det å gi det litt innblikk i hva vi holder på med, det synes jeg er viktig å bidra med. Nå var hun her for å lære av deg. Har du også lært noe? Ja, jeg har lært mye om henne. Ikke minst at hun har krysset litt barrierer i sitt liv. Hun har hatt noen utfordringer i skoleveien som hun har mestret på en forbilledlig måte. Funnet andre måter å løse det på. Og det synes jeg er tøft, fordi at hun forstår, i hvert fall sånn som jeg har ikke blitt veldig godt kjent med henne, men hun gir seg liksom ikke i første sving. Og det står litt respekt da. Hun har klare meninger om hva hun vil og hvor hun skal. Og ja, litt ambisiøs rett og slett. Så det lover godt. Hva slags utfordringer i skolehverdagen din var det du støtte på? Jeg har lese- og skrivevansker, så jeg plages litt med å skrive rett og lese fort og oppfatting. Så derfor synes jeg det er helt fantastisk at skolen gir et sånt tilbud som Ungt Entreprenørskap gjør, at du kan være med og lære praktisk. Og at de legger til rette for praktisk lære. Det er ikke den bok, å lese og lese i boka hele tiden, men å få lov å lære av erfaringer, du får lov å feile, du får lov å starte opp en bedrift, noe som er veldig nært knyttet til arbeidslivet. Og det er jo derfor vi går på skole, det er å tørre at vi en gang skal ut i arbeidslivet. En av de tingene jeg merket at hun har sagt, er at hun har liksom vært veldig imponert over noen av lærerne sine, og særlig de som har hatt litt erfaring fra næringslivet, og som bruker praktiske eksempler i undervisningen. Og det tror jeg vi må ha mye mer av i norsk skole, for det gjør utdanning relevant og interessant. Og det tror jeg er utrolig viktig for å motivere dagens ungdom til fremtiden. Det er ikke alt blir tørt og kjedelig. Vi har snakket på en måte om hva norsk undervisningen bør ha mer av. Vi er kanskje ikke så opptatt av lange litterære verker, men veldig opptatt av å lære hvordan man skriver søknader, hvordan man tilpasser en praktisk hverdag til virkelig arbeidsliv. Jeg synes hun har smart jente, altså. God attest å få. Ja, det var veldig artig å høre.